Han kommer! Han kommer! Åh, skal vi se. Det er ekstremt varmt i dag, ass. Veldig varmt. Det har vært deilig med en is. Ja, vet du hva? Jeg lager hjemmelaget is. Yes, det gjør jeg, vet du. Da må jeg selvfølgelig inn på kjøkkenet. Å lage is er kjempelett. Og for å lage is så trenger man fløte. Man trenger litt melk. Man trenger sukker. Og kanskje litt vaniljesukker også. I tillegg til dette her så trenger man noen hemmelige ingredienser for å få dette her kaldt. Havsalt og isbiter. I tillegg så trenger du et par andre småting. Du trenger fryseposer. En sånn liten en til en 2-liters. Og så trenger du en 4-liters pose. Altså en litt større. Og så trenger du et kjøkkenhåndkle. Der! Da har vi alt vi trenger for å lage hjemmelaget deilig is. Da skal vi ta 1,5 dl fløte. Og 1,5 dl melk. Eller 1,5 da, hvis det er noen som ikke vet hva 1,5 betyr. Nei, det er litt for lande. Sukker. Cirka 1,5 dl sukker. Og en liten dash med vaniljesukker. Det lukter godt. Lukt. Ja, en sånn kvart eller halv teskje. Der! Akkurat der. Akkurat. Det var akkurat passet. Det her skal vi liksom blande sammen til is da. Så tar vi den lille posen. Heller sukkeret og vaniljesukker oppi. Og fløte og melk. Knyter igjen posen. Sørg for at det er litt luft inni her, fordi at den her skal jo bli litt fluffy, ikke sant? Og da må den ha litt luft. Og nå er det viktig at du knyter godt igjen, altså. Sånn. Lekker ikke, lekker ikke. Det her er isblanding. Og så kommer det liksom det magiske da. Det er å blande sammen salt og isbiter. Det kalles en kulleblanding. Da tar vi en stor pose. Og så tar jeg opp i et helt sånt brett med isbiter. Kan jeg se hvor mange er det da? 2, 4, 6, 6 ganger 4, ja. Det er 24 isbiter. Isbiter. Så tar vi opp i havsalt. Grunnen til at jeg bruker havsalt er fordi at det er ekstremt billig. Det koster, jeg tror det koster under 10 kroner for en sånn svær pose. Så tar du opp i, ja. 1, 2, 4. Der var den siste. Så kommer det viktige. Du tar den posen med iskremiksen oppi den store posen. Sånn. Og knyter igjen. Der. Sånn. Så skal du nemlig riste på denne posen her for å avkjøle iskremblandingen. Dette her kan bli veldig kaldt, så derfor har man et kjøkkenhåndkle. Man pakker inn den her, inn i kjøkkenhåndkle, og rister. Man skal riste igjen 3-4 minutter, så da er det bare å ta seg en tur ut, for eksempel.
begynner å bli softis. Visste du at kuldeblandinger ble mye brukt før fryseboksen ble oppfunnet? Ved riktig blandingsforhold mellom is og salt kan man faktisk få temperaturer ned mot 21 minusgrader. Saltet får isbitene til å smelte og trenger seg mellom vannmolekylene og ødelegger bindingene mellom dem. Denne reaksjonen krever masse energi som saltet stjeler fra vannet, og resultatet er at vannet blir ekstremt kaldt. Ja. Jeg glemte jo alltid at det var veldig varmt ute. Vet du hva? Nå går jeg inn og sjekker. Jeg visste ikke at det var så slitsomt å lage is. Men riste, det må man. Det som er viktig nå, vi må ta av den ytterste posen. Sånn. Så er det viktig å ikke søle, da. Se her. Her er det da deilig softis. Og du kan kanskje se at isen, den er helt smeltet. Men sammen med salt, så er den fortsatt ekstremt kald. Minus 7,2 grader. Og alt er bare flytende, egentlig. Da tar vi den her i vasken. Så klipper vi bare et hull her. Softis. Se her, da. Det her ble jo veldig, veldig mye. Det her ble faktisk to porsjoner. Så jeg tenkte rett og slett jeg skulle ringe en venn. Så håper jeg han kommer, og håper han har lyst på is. Nå ringer jeg. Hallo, PK. Hei, sa det PK, ja. Hei. Du, jeg bare lurte... Ja, det går veldig bra. Du, jeg driver og ordner noe greier hjemme nå. Jeg har en liten overraskelse til deg. Jeg lurte på om du hadde lyst til å ta deg en liten tur. Ja, ser du det? Så klart er det. Men, men hvor lang tid bruker du fra Oslo til Mossa? Litt over en time, kanskje. Så kult. Ja, det var litt lenge. Men hvis du tar de sånne YouTube-sekunder, hvor lang tid bruker du da? Åja, YouTube-sekunder, men da er jeg der på et blunk. Du har det, ja? Det passer jo perfekt. Der ringer jeg på døra. Ok. Han kommer! Skal vi se. Hallo! Hei, Håvard! Takk for sist! Så stas! Ja. Hey. Yes, jeg har en overraskelse til deg, Håvard. Det er nemlig en ting man må dele. Er du spent? Jeg er spent, og jeg er veldig, veldig, veldig klar. Kom da! Yes. Ta med deg døra, du! Håvard, her har du is! Seriøst? Det er softis! Hjemmelagd softis! Jeg visste ikke at du hadde softismaskin. Nei, men... Eller la meg si det på nytt. Jeg visste ikke at du er en softismaskin. Kom, altså, gå ut og setter oss og slapper av. Der, ja. Du må slå deg ned. Jeg gjør det lett. Du husker vi lagde is på barnet i gangen? Ja, jeg gjør det. Men jeg tror det her er hakkeråret. Det her er bare risting av salt og isbiter. Ja, du må gi meg oppskriften etterpå. Ja, skal vi lage etterpå. Og hvis du har lyst til å sjekke ut Håvard sin YouTube-kanal, så er det bare å gå inn på den linken her, eller hvor blir den? Der? Der. Der oppe står naturfaget Rocky. Ja. Så jeg pleier å være i midten her. Du kan være der nede. Det kan jeg godt. Ja, ok. Der nede. Jubeltub. Følg Jubeltub, og så kos dere i sommer. Lag hjemmelaget is, det er skikkelig digg også.